Velkommen til Mega Meetup på Tusenfryd 2017. Alle sammen på Emil sin kanal. Gå i beskrivelsen og sjekk ut kanalen Saglien. Alle ligger i beskrivelsen. Æsj. Da, folkens, er vi klar for det store megamytbo. Nå er det kjempe mange folk her på Jappen. Jappspace og Lase her. Da er vi klare. Ja. La oss gå inn i folkemengden. Yes. Simen! Men halla, så gøy å være her da. Jeg må si det, er litt uvant å være på din kanal nå. Ja, det er jo det. Du har ikke vært på min kanal før, du? Det tror jeg ikke. Nei, du har ikke det? Nei. Så der er Kasper, folkens. Skarvesen Kasper. Husk å like videoen hans. Vær så god. Takk skal du ha. Kan selfie? Ja, det kan vi gjøre. Først var det den første kanalen din. Se hva jeg fikk for noe. Ja, Emilie, altså, du er så... Du også! Kødder du? Wow! Det er liksom... Jeg har fått tre sånne ting, og to av dem er Emilie. De er så, hun er så hyggelig, altså. Det er de kuleste brillene jeg har sett. Ja, det er ikke min sak. Hei, YouTube. Jeg heter Peter. Ha det. Den er tom. Skal jeg få den? Og det var den, ja! Bare skriv igjen så kroppen din. Har du tur? Ekstra krone hvis jeg tar den i pant. Ja, jeg tror kanskje det. Velkommen til en ny vlogg. I dag er det en vlogg fra Tusenfryd. Det er meetup på Tusenfryd, alle sammen. Og det er skikkelig kult. Dere trodde kanskje at jeg var Emma nå, men det er kattekryp, alle sammen. Det er faktisk Stellan sine solbriller. Er det Stellan sine? Ja. Hvor ble det Emma nå? Emma driver og skriver autografen. Hun må bli... Slutt på det. Nå må du ha tilbake solbrillene dine. Takk. Så nå skal jeg til Ragnarok ta av den noen ganger, forhåpentligvis. Sånn, da er vi alle sammen våte og deilige. Ja, det er bedre. Hei! Åh, dobbel! Emma begynte å gå! Det begynte å regne, og jeg kan ikke bruke kamera når det regner. For da blir det ødelagt, for det tåler ikke vann. Her er Thomas og Victoria. Hei! Hei. Hei. Nei. Du liker jeg ikke, Emil. Nei. Hæ? Hei. Åja, hei! You got me feeling alright. Whenever I'm around you, baby, you make me feel so alive. Hva synes du, Thomas, om dagen? Det var kult. Kult. Så da er vi ferdige på Tusenfryd for i dag. Ja, hallo. Og det var som i fjor også en veldig, veldig, veldig kul dag. Jeg er kjempeglad for at alle som kommer,
og si hei. Det setter jeg veldig stor pris på. Så jeg håper til dere som var her, og jeg håper at dere hadde en veldig fin dag. Og jeg håper at de som ikke var her, at dere kommer til neste år, så møtes vi sikkert da. Så vi ses i neste video. Ha det bra, folkens.